At John har fått til her, at han har fått til en veldig jevn balanse i lyden, med veldig mye kropp og luft. Altså, du får følelsen at det er ikke noe vegger og tak, altså du, det frigjør seg. At musikken oppstår i rommet og ikke en direkte lyd fra to høyttalere. Det er veldig, veldig fin dynamisk kontrast, hvor at det er ikke noe overdrivenhet, hvor at du får stemmen av veldig naturlig ro og naturlig størrelse på det. Og John har jobbet ekstremt med det her også. Med ja. Selv og fått mye hjelp og mye ideer rundt dette her. Og han har jo løpt ned til meg mange ganger og sier at nå har jeg eureka, jeg har det. Og da har han jo funnet et eller annet nye komponenter han vil bytte ut for å prøve i apparatene. Men jeg må si han har jobbet meget bra med det. Så her er det alltid kos å være. Sett på som en raring, liksom. Som liksom sitter mye hjemme og sånn enstuing nærmest. Det forundrer oss egentlig veldig at det ikke er akseptert egentlig å bruke, si 50.000, 100.000, 200.000 kroner på et stedanlegg. Altså når man, det tusler båter rundt Oslofjorden til 3 millioner som brukes 3 uker i år, for eksempel. Eller en bil til 500.000. Det forstår folk mer, ja. Jeg skal snart flytte i en ny leilighet, og jeg ser det som en veldig stor utfordring, for det med rommet, akustikken, og det, jeg har brukt så mye jobb med rommet her, med demping og hengt opp tepper, og jeg synes jeg har vært veldig flink, og fått det til veldig, veldig bra, men på den nye leiligheten så må jeg begynne helt på nytt igjen. Men jeg har nå nettopp blitt samboer, og jeg forlanger bare én ting. Det er at jeg får lov til å ha anlegget mitt, og ha den gleden med musikken. Men alt det andre kan henne få styre med. Oi! Filosofi da, I'm on a high-five mission from God. Jeg har ikke et kall kanskje, men jeg vil perfeksjonere det. Her kan vi sitte tre personer i denne sofaen i hvert fall, og med individuell ryggstyring. Det synes jeg i hvert fall jeg og mine kamerater er veldig behagelig når vi sitter her og ser film. Jeg har jobbet med lyd i veldig mange år. Lyden har vært det sentrale. Så for en stund siden så gikk det opp for meg at bildet er også viktig. Og nedi her kan man ha fjernkontroller. Og så setter man den på der. Der setter man pizza. Og så sitter man her. Og så har man beina der. Ja! Ok, nå er det... Der ja! Her ja! Bra, Marius! Overmadrasser i møbelfletten, det gir ønsket effekt. Delt i to riktig nok, for hvis man demper for mye, så er ikke det bra heller. Så jeg har delt overmadrasser i to. Og kledde min på mitt sånn at det ser litt triveligere ut da. Det var en periode jeg kun tenkte lyd. Og da hadde jeg 7 overmadrasser i stuen her. Med sånn typisk polsk blomstrete mønster. Og
Det spilte veldig bra med alle de madrassene, men det ble litt utrivelig faktisk. Og da får man får reaksjoner fra familie. Foreldrene mine, de skjønte ikke egentlig helt hva jeg drev med i starten. De trodde jeg var gal. For det blir mye kabler, det blir mye greier. Men det jeg gjør nå, jeg har en mikrofon her sånn. Og så fester jeg den akkurat i lytteposisjon. Det vi gjør nå, det er forsterkeren som, og PC-en som sender ut testsignaler. Hvor da de lydene i rommet nå blir registrert av mikrofonen. Som igjen behandler det i PC-en og kalibrerer hele rommet og hele anlegget. Slik at jeg får perfekt lyd da, der jeg sitter og lytter. Jeg slipper å bygge om leiligheten for flere hundre tusen. Jeg kan bare gå inn og korrigere med en PC. Den ultimate drømmen, det er å bygge meg et hus hvor jeg begynner med stereoanlegget, og så bygger jeg meg rundt det. Det ville vært det ultimate. For sånn som i dag så bor jeg i en leilighet her sånn. Jeg har et hyggelig bad. Det er ikke noe jeg trenger. Jeg har et hyggelig kjøkken. Det er ikke noe jeg trenger. Jeg trenger en svær greie hvor jeg kan sitte og spille høyt. Mange av disse forsterkerne er veldig, veldig skarpe. Da, for å få et sikkert grep, så har du gummierte handsker her. Så du slipper å miste produktet i bakken. Men det er det kun de galeste som tar på seg handsker for å ordne med anlegget sitt. Det er det. Det er på grunn av skarpheten og tyngden og... Ja, det er jo pent, for så vidt. Ser litt rart ut, da. Man er jo nesten redd for å bli arrestert, vet du, av tankepolitiet. Så kommer det fire mann med sånn dobbelt trøye, bær ut han fyren, vet du. Han går jo med handsker når han skal spille musikk, vet du. Musikken står jo på bestand i vårt hjem, enten her eller der. Og jeg sier, han kan ikke gå forbi en TV uten å slå den på heller. Så veldig ofte så er det lyd fra alle rom. For jeg spiller musikk i alle fall 10 timer per dag. Jeg blir nervøs når det plutselig det ikke er lyd lenger, for da kjenner jeg at det er et eller annet som trykker på meg, som ikke er riktig. Dette her er da det vi man brukte i gamle dager, og som er kommet i full mote igjen, nemlig rørforsterkere. De har veldig høy spenning. Vi har 1200 volt inni disse boksene her, og temperaturen inni røret er 2400 grader. Temperaturen utenpå røret er over 300 grader, så det er en av grunnen til at man har sånne pigger for å hindre rotter og små barn å komme borti. Er man purist, eller tenker man helt rent, som det heter på norsk, så bør man ha monoforsterker. Man bør ha altså en forsterker som er totalt isolert. Du får bedre stereobilder, du får en stødigere lyd, så det er veldig populært med sånne monotrinn som dette her. Det ser jo litt tøft ut da. Litt Twin Tower. Uten at det er så veldig hyggelig å tenke på. Skal vi se da. When somebody loves you, it's no good. Første gangen jeg kom hit og kom inn i den stuen, så var det altså sofa, som sagt, i det ene hjørnet da, og så et stort spisebord. Og der som den seksjonen står i dag, der stod det vel 6 svære høyttalere på rekke og rad. Også da med en 6 sånne havslanger over gulvet, med en matte over som du skulle gå over for ikke å snuble. Og så sa jeg, sånn, sorry, men sånn kan vi ikke ha det. Sånn går det ikke an å bo. Men han trives der inne i den hulen. Og der ser han, der er det vanvittig lyd. Jeg føler ikke at han tar for mye av vår tid med å spille musikk. Altså det sier han har en interesse, men vi er jo privilegiert, for han er jo i huset, han er jo hjemme. Og tenker på alle de andre fedrene som har sin interesse som ligger utenfor huset, så er han jo bestandig, du kan jo nå han. Om han er der inne og spiller og koser seg, så er han jo hjemme. Andre er jo bare hjemme og spiser, og så forsvinner de ut igjen. Men jeg har frihet. Jeg er en av de få menneskene her i landet som har den totale frihet, altså.
Og tenk hva det koster for en kvinne. Som egentlig er, de er, kvinner er så konvensjonelle og ordentlige. De er for ordentlige. Og kanskje derfor man liker dem så godt også, men de sperrer litt innom da. Eller veldig, veldig mange lar ikke denne mannen få den friheten han bør ha. Og derfor har du også så masse, mange mislykkede ekteskap. For det sentrale er her, du skal la den andre ha friheten og retten til å være alene, blant annet. Og retten til å regenerere alene, retten til å være på et lite rom alene og kose seg. En masse folk, de lever i stille desperasjon, altså. Og menn spesielt, som jeg ser da, i og med at jeg holder på med pasienter, de er skumle, fordi de gir omtrent aldri uttrykk for hva som foregår inni dem. Og så går de der i stille desperasjon, og dette ender veldig ofte opp med selvmord og andre ting, altså. Og mord også kan det skje. Og den der koster like mye som en golf, sier han. Så sa, ja, det er helt ufattelig, men det er den ikke verd, sier jeg. For den har jo bare en knapp. Så sier jeg, det er jo helt vanvittig. Så det vedkommende som har laget den, har jo, han lurer deg jo. Fordi at det kan jo ikke. Hvis du tenker sånn logisk, det er en sånn en liten forsterker, med en knapp foran, skal koste like mye som en bil. Det hører jo ikke hjemme. Engelen på Snarøya ble jo kalt. Jeg er litt stolt da. Så det er en masse av mine venner som er dypt forelsket igjen, og det skjønner jeg godt, altså. Det er nesten synd hun ikke kan splitte seg til flere. Det hadde vært veldig hyggelig. For hun har kjærlighet nok til 30-40 stykker, altså. Minst. When somebody loves you, it's no good unless he loves you. Oh. Skrik hvis det er vondt. Det er litt tidlig med sprøytene, jeg skjønner. Det er morsomt med alt mulig annet, altså. Jeg har jo 4 barn nå, ikke sant? Så jeg vet hva det er. Det er greit. De er fine. Men musikken er, det er fantastisk, altså. Det er en ekstrem opplevelse. Herre? Mhm. Kan ikke du si mm av og til, da? Mhm. Så du ser at du er med, så du ikke er paralysert akkurat. Musikk har vært en stor del av livet mitt, helt siden barndommen. Og alltid drømt og fantasert om musikk, da, den ideelle lyd. Og det har liksom vært drivkraften. Så begynte det med små anlegg på 70-tallet, og har da utviklet seg mer og mer ekstremt. I dag har jeg vel lyd for snart 1 million kroner. Ja, nå står vi foran horna, og dette er jo da Avantgarde Akustikk Trio, horna til Holger Fromme, som er da tyskproduserte. Og det her er mellomtone-høytaleren. Dette her er diskanten, og dette er selve basshornet. Det går ned til 100 hertz. Det er ikke uvanlig at folk for eksempel bruker 1,5 mil, eller til 1 mil i hvert fall, på en ekstrem sportsbil for eksempel. Og det er jo veldig akseptert, men men som sagt, generelt så er det vel fortsatt veldig, det henger tungt i befolkningen at du investerer så mye lyd. Og denne ligger da som sagt på ca. 100, jeg husker ikke akkurat, men det er i hvert fall referansen til Vival Gold. Og det blir jo da en meterpris på en drøyt 25.000. Det er en dyr hobby. Meget dyr hobby. Vi kan godt sette på, så dere får en liten test. Da må vi først skru på strømforsyningen til forforsterker. Og så setter vi på subbene. Den ene bak her. Den ligger bak her. Og så er den andre bak der. Og når jeg skal slå av anlegget, så gjør jeg motsatt rekkefølge. Og nå hører dere sikkert noen klanger her. Det er rett og slett at rørene trenger litt tid for å bli varme og bli klare til å spille, men det er jo en enorm mikrodynamikk i de rørene. Det er fortsatt mange transistortilhengere ute i HiFi-verdenen, og det forstår jeg, men hadde de fått opplevd å høre på rør, så tror jeg at tankene og ideene hadde vært litt annerledes. På vinyl så har det lett for å bli litt knittring og litt statisk, og da synes jeg denne her er, det er rett og slett en Joni-pistol da. Og da skal vi se her sånn. Da har vi rolig
hører vi det kommer sånn forsiktig. Jeg kom fra Polen. Og så dro vi tærne, og så vi er forlovet, og vi er sammen nå. Men jeg er veldig glad i musikk, og å leve sammen med Arne, det er herlig. Han er morsom, kjærlig, ærlig, og alt som heter, han er gullgutt. Det er ikke vanskelig å leve med han, han som har det store interesse, det er ikke vanskelig. Nei! Låne med meg en rørforsterker hjem på det stereoanlegget jeg hadde i starten. Og jeg falt jo øyeblikkelig for den lyden, varm og veldig detaljert. Så det var liksom det bare måtte jeg ha, men å få tak i en rørforsterker til en god nybegynnerpris, det er veldig vanskelig. Og da dette byggesettet kom, så kunne jeg få en rørforsterker til en pris som var akseptabel for meg. Nei, så det var et par kvelder det, med lodding. Du fulgte med en idiotsikker bruksanvisning, med loddekurs og alt, så da var det veldig lett å begynne. Jeg har falt for rør, fordi jeg synes det gir den beste musikkopplevelsen. Når jeg synes den virker mest ekte, altså varm, jeg synes transistor kan bli litt for sterilt. Jeg er også litt sånn tilhenger av analog lyd, jeg da. Så LP-plater fra 80-tallet, før de begynte med digitale innspillinger, det er de synes jeg er best. Når du da har en god stift som er veldig spiss, og du får vasket platene, så spiller den vanligvis i et spor de ikke har vært spilt til før, for den spiller mye dypere ned i rilla. Og da kan du også greie å spore dypere enn det hakk går. Så om noen sier det er hakk i plata, så trenger det ikke å være det, fordi denne her spiller mye dypere. Der har du gamle stiften fra Rock & Rolf. Hvis du ser forskjellen på disse to her, så her ser du veldig tydelig forskjell på en ja, standard moving magnet stift. Du ser jo hvor mye buttere den er. Så derfor så kan du spille de gamle platene mine på nytt igjen, som om de var splitter nye. Ja. Fordi jeg har nesten ikke slitt på dem. Bare vaske av all festinger og sånt på dem først. Jeg har heldigvis behandlet dem pent. Ja, du har vært flink. At hun har en langt utviklet interesse for musikk og hi-fi, det ser jeg bare på som en berikelse, at hun la meg få innsikt i den verdenen. Ja, vi tok vel det beste ut av begge. Nå hadde ikke jeg høytalere når jeg ble kjent med tolker. Så det passet jo veldig bra. God match. Ja, vi har ikke helt fått bestemt hvor hverken skapet eller stereoanlegget skal stå, men det åpner for at det blir en krok her som Aslaug kan bygge den nye forsterkeren sin i år, kanskje. Ja, det blir deilig med en hobbyavdeling. Det er litt skråtak og bjelker og sånne ting her, så det å finne ut akkurat hvordan det vil det beste, må vi bare prøve oss fram. Så det kan jo se som det er denne siden her som blir best. Etter å ha vært sammen en stund og møtt hverandre en stund, når vi da begynte å høre på musikk, så var det tydelig at hun visste hva vi snakket om. Og at jeg kanskje ikke gjorde det. Ja. Når vi først setter i gang en kveld og begynner å dra frem en plate, så blir det fort. Å, det er morsomt. Så vi hiver oss ofte på en sjanger, da. Musikk
I forhold til den forrige leiligheten, så får alt mer luft og rom. Og det blir... det vokser på alle mulige måter. Lydbildet. Så nå har vi lurt en 16 ampere fram, som bare tar dette her. Egen kurs. Det tror jeg også kan gjøre mye. På grunn av hvis alle skal gå på samme kurs, så blir det mye støy, og elektronikken blir påvirket, og dermed så får det ikke slippe seg ordentlig løs. Og da, dermed så blir det jo ting blir mye renere, klarere. Det er det som jeg forventer og har bildet inni her nå, da. Som jeg skal fyre opp etterpå, så er jeg veldig spent. Jeg har jo fått meg en samboer, da, og jeg må jo da jenke meg etter henne også litt. Jeg kan ikke bare ta hensyn til meg selv hele tiden. Men jeg har fått i hvert fall lov til å få fritt når det gjelder det med plassering av anlegget. Og få klart å liksom fått den tillatelsen, da, til å jobbe med selve rommet. Jeg skal gjøre det mye bedre enn det som jeg fikk på den andre leiligheten. Det er klart at jeg fikk mye ros, at jeg hadde veldig god lyd. Og jeg liksom har det som utfordring med meg selv, at jeg skal få det enda bedre her. Transport. Ja, det er klart at når jeg liksom sier at jeg skal egen kurs til serianlegget mitt i stua, så er det klart at menneskene får jo, de tenker jo sitt. At han må jo være helt sånn, ja, skal vi si for det? Jeg vet ikke hvordan det ordet jeg skal ordlegge meg til det. Ekstra digg når hi-fi blir litt fysisk arbeid også, for da smaker det enda bedre. Signalkabel, forsterker som skal drive det. Den er ikke helt... Ja, det er jo et eksempel på at når man er gira og man driver med kule hi-fi-ting, så er det klassiker at ting går i stykker. Jeg har kverket mye utstyr. Man kobler og så blir man gira. Så jeg har en hi-fi-konsulent her i byen. Hei, Trond. Han er ikke her nå. Han pleier å være her som en slags... hva skal man kalle det, åndelig hjelp, eller både fysisk og åndelig hjelp. Sånn. Han er der og roer meg ned, da, for jeg blir så utrolig gira. Det som er greia er at den rumperisten som skal overføre lyden, det er en diskos som ser sånn ut som dette her. Og den har et element koblet på en spole med høy masse, som da du kan skru i hva som helst. Du kan skru den i gulvet og plage naboen. Nå skal jeg ikke gjøre det denne gangen. Den ristingen her sånn går rett inn i stålrammen, og alle setene er festet til stålrammen. Og da skal dette bli hjemmekino-opplevelse på høyt nivå. Musikken, den har vært en flukt inn i et rom hvor du på en måte du kommer inn i din verden. Musikken, den gjør deg at du får tro på fremtiden,
Altså det kreative musikken, det vakre musikken, det flotte musikken. Man blir et helt annet menneske. Det er terapi, det er lykke, det er alt. Jeg drømmer om å oppleve musikk så maksimalt som det går an å få det til i et hjem. Og så få den perfekte lyd igjen i stua di. Det er det som driver deg, liksom. Det blir for lite rom. Altså, man føler at du har veldig lett her for å få stående belger, og det er jo fordi at det er for tett. Det er ikke stort nok rom, det er ikke bredt nok. Rommet skulle vært høyere, og rommet skulle vært lengre. Så derfor så har jeg den drømmen at får jeg det enda større, høyere under taket, så vil jeg... Da vil jeg liksom ha liven i stua. Det er liksom det som er drømmen. Hvis man tar lyden fra CD-spilleren, man tar en romperister og headset samtidig. Når jeg da trykker play, så får jeg lyden i headsetet. Men jeg får lyden også i kroppen. Man har liksom alt i kroppen og ørene. Og det er akkurat som du sitter med verdens største headset på huet. Jeg minner om da jeg var ung og var på konsert. Når du slipper alle de fulle folka bak deg og regn og gjørme opp til... Dette må du høre, altså. Nå må du høre. 65. Da må vi ha det samme på andre. 1,65. Skal vi se, kan du bare komme meg hit og... Da skal den ut. Jeg skal ta 1,80. Da holder jeg den her. Den skal ut helt til den kommer til der. Nå må jeg ikke flytte fingeren min, så det blir helt identisk. Da er det 1,64 da, på begge to. Altså, den er for mye sånn. Sånn. Jeg synes høytaler var litt for langt unna. Så, men du... Du kan kanskje ikke flytte dem nærmere. Hvis du vil dra salongen litt lenger ned, da. Herpeser i hele stua mi. Vi må jo prøve oss frem litt her. Ja. Bare se. Filosofien min da, I'm on a high five mission from God, det fungerer dårlig sammen med damer. Så det der med damer, det er prioritert vekk kanskje litt. Jeg har jo prøvd den da, men det går i vasken altså. Det er ikke lett. Nei, de måper kanskje litt. Er dette mulig? Man har jo, veldig mange har jo bilder av venner og familie og sånne ting. Jeg har det, jeg har bilder av moderen henne på veggen her sånn, så hun er i stuen hun også. Et veldig fint bogendendra-bilde forresten. Men her så har jeg et par produkter som jeg har hatt, og som har betydd mye for meg. Det høres spesielt ut, men det var faktisk sant. Dette var en rå forsterker som jeg fikk i hus, som jeg hadde en aha-opplevelse med for noen år siden. Så har vi her en lekker lite bilde av en høytaler jeg hadde for noen år siden. Og dette er ting jeg vil ta vare på. Men det som er juvelen her hos meg, da, det er denne volumpoten her, som jeg tror faktisk er utviklet det amerikanske forsvaret. Det er en sånn der militærstandard på det svinghjulet her. Og det er sånn, ja, hva skal man si? Her kommuniserer jeg med omvegget. Jeg føler meg som kanskje hi-fi-guden som strekker meg til hjulet. Og når jeg når hjulet, så... Oppnår jeg kontakt. Ofte, man kan bare sitte på kvelden og... Ja, vri litt på hjulet, så er det greit. Kan man gå og leke seg etterpå.
Eller man kan stå opp midt på natten, og så kan man bare gå ut og se. Se på sofaen, se på høyttalerne. Og så kan man gå og legge seg igjen. Mange er egentlig ikke klar over hvor mye en kabel gjør med et anlegg. Altså nå så ligger kablene innpå hverandre, og det skal de ikke gjøre. Dermed så tar jeg en sånn en. Vips, så blir det luft og rom. Den er blitt for kort. Plattspilleren skulle vært lengre enn ned. Den blir faktisk... Det vil ikke gå uansett, dette her. Det blir for lang avstand. Det tenkte jeg ikke på når jeg fikk snekkeren til å montere den i dag. Da må nok jeg bare ha tålmodighet og vente litt. Det vil stille en ny kabel. Det er eneste muligheten jeg har. Og så får jeg heller spille litt CD-plater. De er... Hei. Jeg skulle hatt noen kondensatorer, ja. Det er litt spesielle saker, dette her. Det er litt høy volt og sånn. Ja. Jeg regner med at dere har det. Sånn, dette er rørforsterkere. Til en høyttaler som jeg har hjemme, som heter Hill. Plasmahøyttaler. Som går på helium. Ok. Men det jeg trenger, det er 10 av den en mikroforraden. Ja. La, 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 la. La det synge, la det rock'n'roll. La det synge så du mister all kontroll. Oh, hei, oh. La det svinge, la det rock'n'roll. Dårlig lys, halvblind danske. Du har ikke drukket. Feig nå, men... Har du drukket? Nei, hva? Jeg vil bøye den ned. Yes. Ok, det var en. Du hadde ikke tenkt å gjøre det, du var. Nei. Men kan ikke du få deg, låne deg noen briller? Lån noen briller av fyra, yes. Da. Jeg ser faktisk god med. Syng med den stemmen du har, ikke sant? Det er viktig. Olse kan ikke synge. Han kan ikke synge rent. Han kan ikke treffe toner. Så når han hører på noe musikk, og han skal plystre, eller synge ved siden av, så er det bestandig en halv tone under. Så det høres veldig falsk ut, så sier han, men hører du ikke det? Nei, han hører ikke det. Nei. Så sånn er det. Så han hører nok mer enn han er musikalsk. Han gjør det også. Så det er ikke noe å gjøre med. Sånn, da ble det litt større hull. Der, ja. Den ble ordentlig fin. Ja. Så det er det her du har gjort i dag? Nei, jeg har bare fått ladd opp av de to røde der foreløpig. Mm-hmm. Røret er spennende. Du tar til andre enden, tror jeg? Ja, det bør jeg ikke ta på. Her kommer røret. Bare en liten tass. Mm. Det er store forhold til en transistor, da. Men de trenger ikke å sette inn før hele forsterkeren er ferdig. Neida, jeg skal ta og legge det tilbake igjen. Ja, litt rolig nå. Oi, dægeren. Nå kom det... Sånne kortslutninger hvor... Ja, nei, men det rant jo pina du nedover her, jo. Nei, det kan det. Peter, ja. Du saboterer hele mitt livsverk. Nei. Så Aslef har gitt meg tillit til å lage linjeforsterker-delen av forsterkeren. Og... Den ser vi både avfotografert og kretsskjema for her. Ja, du kan begynne å lage den. Kjempegøy. Pleier du å bygge sånn at nå tar jeg disse her, og så setter jeg de på de riktige komponentplassene på kortet med en gang? Nå har ikke jeg laget sånn før. Så jeg har bare brukt printkort. Så jeg vet ikke hva jeg pleier nå, når det er på den måten. Men først skal jeg bare sortere dem. Ja, vi får begynne med en viss del av kortet her, da. Da kan du bare følge denne, punkt for punkt. Eller vil du bare lodde etter den?
Ja, altså hva betyr det å følge den punkt for punkt, ikke sant? Det er det jeg har gjort hele veien her. Da blir det til av seg selv. Ja, ok. Da får du fortelle meg hva er punkt 1. Nå skal ikke jeg begynne å snakke om selvmord igjen som jeg ble, men det er jo mye av det. Er det din plan, sjef? Åh, ut, det er jo klart det. Jeg er redd, Pinnen, er du redd for deg allerede? Hvem sier du? Jeg er litt redd for deg, ja. Du begår, en fel handling. Eller en dum handling. Det er jo ikke... Den er jo veldig logisk, da. Er det logisk? Det er logisk å ta livet av seg. Er det det? Kan dere høre forskjellen nå? Ja, det gjør dere. Det var rar. Det lover godt. Det lover veldig godt. Jeg setter meg hvertfall ned når jeg tar den her. Fargen på veggene er... Her må jeg gå over med sort, da. Det blir malet dette sort. Så få opp... For det bør ikke være refleksjoner fra vegg på lerret, da. Sånn at du vil ha overflater som reflekterer minst mulig. Så jeg kunne tenkt meg sort, eller kanskje mørke, grått, matt, et eller annet sånt da. Litt demping, eller mye demping. Vinduer? Ja, det man kan gjøre, det jo selvfølgelig bare å sette et videokamera på toppen av lagret her. Og så med et videokamera, så kabel ned i projektoren, og så blir jo det vinduet. Live, utover, kanskje en liten motor på den, og da vil jeg jo kunne bare se utover hele Oslo der. Så er det en voks. Veggene her er jo helt... Jeg har ikke råd, men alt er en prioriteringssak. Så hvis jeg begynner å prioritere litt hardt, så får jeg råd til det en dag. Det er jo det som er også paradokset, da. Nå har jeg lyst til å spille høyt, og jeg har ikke råd til å bo et sted jeg kan spille høyt. Når jeg antageligvis har råd til å bo et sted jeg kan spille høyt, da har jeg ikke lyst til å spille høyt mer. Sånn at... Jeg vet ikke når de linjene krysser hverandre, men i det kryssningspunktet, det begynner å nærme seg etter hvert antageligvis. Ja, jeg er jo ikke lei der ennå, så det får ta med vaktmesteren, tror jeg. Helt egen kurs. Jeg kan ikke forvente noe mer i dag. Kan jeg da bare skru på den videre? Kan jeg skru på den nå? Ja, jaha. Gjør det, vippen opp. Bare vippen opp? Hvorfor? Oi. Nei, da sa jeg ikke pang. Da må ting være i orden igjen, da. Ja, det skal bli spennende å se, da. Dette blir meget, meget bra. Nå. Der, ja. Der ble det lys og... Lys og mye lys og varme. Som man sier, da. Her er det et eller annet som skjer. Hvem har du den på her? Sønne. Den lyden der er ikke... Litt bakover. Da litt bakover. Sånn, ja. Da vi begynte å lodde dette her sånn, så gjorde hun Aslev som hun gjorde da hun bygde sluttrinnet. Hun tok bruksanvisningen, og så bygde hun etter den. Og jeg leste kretsskjema, og så bygde jeg etter det, så sier Aslev, men skal du ikke følge bruksanvisningen? Og så etter et par kvelder så fant jeg ut at jeg skulle følge bruksanvisningen. Og det angrer jeg ikke på. Nå skriver jeg selv og spiller. Hør på det her. Det er jo fryktelig. Det var når jeg
tar på volym- og balansekontrollen her, og sånn skal det ikke være, vet du. Jeg har laget det mellomstore kortet. Altså, jeg har laget alle de andre. Det er rart at det ser ut som det akkurat det det feil på. Har du kommet masse? Hvor volym har du på nå? Så vidt der. Her har du skru opp. Dette var rart. Det står her at det er et jordingsproblem. Da tror vi på det. Det er flest å sitte på noen tid. Det kan jeg bare få mulighet til å bare koble på her. Hvor høyt er volymet på nå? Ja, det er vanlig lite volym. Løft. Det er høyt. Nei, var det ikke på CD. Ok, spill nå som det virker, da. Det virker hver gang. Det er bra. Det er sikkert på grunn av at det var kaldt, at det må varme seg opp litt først. Hører du noe nå? Regn? Sånn regn susing? Så lite suser over i langt, i hvert fall. Her får du høre. Har du det? Her er jo den... Sånn det skal være. Sånn. Ja. Sånn skal det være. Ja. Ja. Superb. Men. Ja, det gjør seg det med ordentlig kurs. Ja, jeg er fornøyd, ja. Meget fornøyd, Vidar. Vet du hva jeg gjør for noe? Jeg kjøper et sånt stativ til. Og så setter jeg det stativet sånn at den kommer sånn cirkus her. Sånn at de blå kablene kommer på hele veggen. Det ble fint. Nei, altså, jeg visste jo at han hadde interesse av hi-fi og lytta til musikk og sånn. Men når jeg flytta inn hos han, så liksom prater han hi-fi hele dagen med disse kompisene. Det går i hi-fi i et sett. Og det trodde jeg ikke da, at det var så mye. Kan du gjemme kamer? Under tempelsen. Sånn. Da blir det ikke så mye. Blått. Det var ikke så dumt. Det var ikke så dumt. Det er ikke sikkert han merker det, vet du. Nei, du må bare lære deg å leve med det. Altså, det... Man visste hvordan den personen var, og man vet hva man har gått til, så da... Det får man bare... Nei, man vet hva man har gått til, og da... Får man være der også. Det kan ikke begynne å klage på det etterpå, det nytter ikke. Det gjør det ikke. Man vet hva man får. Stort sett.
Nesten. Ja. Den tørre. Kommer så sterk varme fra røra, så blomsten blir så fort tørre. Han har jo eget anlegg, og så har han til og med en egen kurs. Og da har han fått mye. Det må jeg si. Ja, men, da har du alt du kan ønske deg, du. Nei, jeg har ikke det. Egen kurs og anlegg. Nei, men du vet at jeg har ikke hatt en TV-lyd på 16 år. Nei, men det kommer etter hvert. Og jeg må jo ha en egen forsterker og høytalere til TV-en også. Ja. Det får komme etter. Det er viktig. Ja, det er veldig viktig. Og da er jeg fornøyd. Hva skal jeg få da? Nei, du skal jo få en gave, som jeg har sagt, da. Jeg har bare ikke kommet så langt enda. Og, men den som venter på noe godt, kan vente lenge. Ja, du ikke, ventet, så ikke så veldig du lenge. Du ventet ganske lenge på meg. Nei, nei, nei. Jo da. For noe tull. Du fikk jo det du skulle ha til slutt. Huset er bygd av min bestefar. Så overtok jo mine foreldre, mor og far, huset. Nede var det mor og far som bodde da. De hadde da soverom nede. Så hadde vi da kjøkken og stue og spistue nede. Det er min mor og far. Og så er det jeg som da har kommet til verden. Vi hadde en bror som heter Tom. Han døde av kreft her i sommeren 91 da. Men i hvert fall, vi hadde et felles gutterom her. Så var liksom her det startet. Tom Waits har jo skrivet noe om huset, om kjærligheten og det som er i veggene, den lukta, det som blir. Og det merker du noen ganger når du kommer til noen hjem, så har det huset sjel, altså. Sånn føler jeg her, sånn. Her har jeg ro, liksom. Så det er derfor jeg synes det er veldig leit, men jeg har bestemt meg, og jeg gjør det. Det lar seg ikke løse, da må du slå ut vegger og bygge det ut. Men det lar seg ikke gjøre med den arkitektoniske forholdet som er her, og sånn som det huset er bygd. Så får du ikke rive ut og få gjort dette ordentlig pent. Da måtte jeg kjøpt et helt annet høytalersystem. Et bittelite stereoanlegg, så er det jo mer enn bra nok. Men det er jo ikke det jeg drømmer om. Så det er bare en løsning, og det er å rive det. For at du skal få den riktige akustikken. Jeg må rive huset. Og bygge liksom helt fra bånda. Først bygge lydrommet, så integrere huset til lydrommet. Ja, et hus rundt lydrommet. Dette er min beste venn også. Det er uten tvil. Den er stabil og snill og vennlig og varm. Veldig varm. Jeg må si, jeg går og tenker på dette døgnet rundt nesten altså. Jeg var veldig stolt da jeg fyrte den opp, skjønner du. For det var veldig mye deler jeg måtte bytte her. Lars kommer til å bli, jeg tror han er sjokkert bare av min beskrivelse. Så jeg gleder meg til å se fjeset hans altså. Gassmannen? Ja, gassmannen er viktig. Aldri. Altså, når man har den type høytaler, som ikke så veldig mange har, men i hvert fall jeg har det, da må man alliere seg med en spesialist på edelgasser. Dette er altså Kjetil Vestli, som er, jeg tror han er lands beste på edelgasser. Han kan sveise i alt. Under vann, over vann, overalt. Danger, high voltage, ikke brandfarlig. Komprimert gass, ja. Dette ser jo ikke brandfarlig ut i det hele tatt. Stilig. Lars, hva synes du? Skremmende? Ja, skremmende. Ja, jeg er litt... Du er litt imponert, hva? Den stikkflammen der var litt... Jeg er litt målløs. Er du det? Ja. Musikk.
at du er sjokkert da. Jeg er sjokkert, jeg er ganske rolig nå. Jeg føler at jeg kan sitte og se på de lysene. Jeg har en valium inne som jeg har fått av en pasient. Vil du ha den? Ta den helium, ja. Nei, ja, men jeg har sett det før, tror du ikke? Aldri sett det. Jeg synes det ser helt utrolig ut. Jeg føler at det er sånn, hvis onkel Skrue skulle bestilt et stereoanlegg av Petter Smart, så hadde de sett sånn ut. Men kan du spille høyt med dette? Ja, å ja. Veldig. Hvor høyt spiller du? 110, tenker jeg. Såpass, da? Ja, ja. Å ja. Det går bra. Ja, ja. Jeg hadde repet klart, jeg, forrige søndag. Jeg var repet, jeg lå varma på repet, jeg, for å henge meg opp. Altså, jeg var så nær selvmordet. Jeg var så nær selvmordet, og da hadde det vært din skyld. Hadde ikke du kommet den kvelden, så hadde du da ikke møtt noen. Du hadde møtt masse sortkledde mennesker, i hvert fall noen, og så en frue med en nysprettet champagne. Min frue, hun er så pessimistisk at hun har champagne liggende klar. Det er ikke for the faint-hearted. Det er ikke for folk som får hjertestans av å punktere på ringveien. De må glemme sånne systemer. Og de er ikke sterke nok. Og for, dem, for disse som har strenge koner, jeg kan jo bare glemme. Så her er det mange, det er mange utvelgelsesmetoder for å eie en sånn høyttaler, men jeg tror nok 99% av befolkningen nok ikke kunne ta dette her. Du må være rimelig skrudd for å holde på med noe sånt. Eller, og eller interessert. For når alt klaffer, da oppnår du nirvana. Det er den nye plattspilleren som jeg har kjøpt da. Ja, jeg bruker den som følger med plattspilleren da, for den er nå lang nok. Og det er jo litt moro det også. Da sparer jeg de pengene i hvert fall. For det er jo ganske dyrt med sånne ledninger. Da vil vi bare gjøre sånn da, vet du. Når jeg ikke er her nå, så kommer jeg igjen til å gjøre det. At det skal liksom bli skjult igjen da. For da, liksom, da synes jeg det er fint da. Men jeg tar den fram igjen. Skal vi ta den sofaen først? Ja, det må vi gjøre. Sånn at vi får. Sånn, ja. Er det ikke sånn midt på bildet, cirka? Eller litt foran? Så setter jeg den, så prøv hvordan det blir. Ja, jeg tror jeg er ganske... Ja, men det stemmer. It's not really me, it's just a shadow of me. The girl you're kissing tonight. The smile that you see, when I came to be. It's just a wicked trick. Of the light, it's not really me. It's just... Det er vektløst, stabilt, luftig, veldig, veldig åpent og samtidig jevnt og homogent. Fin balanse i dynamikken. Ingen overdrevenhet. Fast og fin, tørr og fin bass. Men samtidig med luften puster godt, men ingen bilyder. Så ja, det er bra. Ja. Jæklig bra. Jeg er kjempefløyd, det må jeg si. Det er en deilig følelse og opplevelse å ha det sånn, kommet så langt. Og det er bare å, nå er det bare å sette seg ned og nyte og få all den glede man kan av musikken. Og det er litt moro å komme imot etter så mange år som jeg har holdt på. It's just a wicked trick, a wicked trick of the night. Er det nødvendig å bruke noe av bod eller kjeldatum? Nå er avgjørelsen tatt, og prosjektet er godkjent. Og så nå venter jeg på noen priser fra tømreren, da. Jeg har to tanter da, som har forhold til dette stedet, men jeg har ikke tørt å fortelle det. Da tror jeg de besvimer. Så det, jeg har ikke tørt å fortelle det til mange av oss. Det er meget spredt for å si det sånn. Så det tror jeg ikke de hadde forstått. Thank you.
nye jobben, den er helt genial. Jeg har nå fått en jobb hvor jeg reiser rundt og sprer det glade budskap. Har ikke folk hørt lyset eller hørt lyden, så er jeg der ute og misjonerer og får si det at sånn skal det låte. Og da reiser jeg litt rundt omkring til butikker og forskjellige, og så sier det at ja, skal det være en suppe eller to? Jeg må stå på, kjøre rundt og prøve så godt jeg kan. For det der å være on a hi-fi mission from God, det er utfordrende, og det er morsomt. Og man redder en del mennesker der ute, altså, som er støkk i mini-anlegg-helvetet.